President, hvis man ser på nyhetssendingene hver eneste dag, eller de internasjonale nyhetssendingene, så det god grunn til å takke seg lykkelig for at vi bor i Norge for øyeblikket. Situasjonen i flere land når det gjelder innstramninger i budsjetter, situasjonen når det gjelder høy ungdomsarbeidsledighet. Utfordringene gjør jo at vi bør være ydmyke i forhold til hvor bra vi har det i Norge. Likevel så det også hver uke nordmenn som opplever større usikkerhet om sin jobb. Det bedrifter som varsler utflagging og nedlegging i Norge. Det flere som rapporterer om vanskeligere konkurranseforhold. Det betyr at vi aldri bør hvile på spørsmål om hvordan vi bedrer og sikrer norske arbeidsplasser. Norsk økonomi på vei til å bli nesten, ikke bare todelt, sannsynligvis tredelt, hvor både offentlig sektor og oljerelatert sektor går bra, men hvor den konkurranseutsatte private sektoren sliter betydelig. Og mitt spørsmål til statsministeren hva han har tenkt å gjøre for å sikre konkurransekraften til den delen av norsk næringsliv som konkurrerer ute og som opplever de største utfordringene. Det nemlig sånn at forrige uke så la Norsk Industri frem en rapport som viste at på flere områder norsk konkurransekraft svekket. Noen ting har politikerne ikke kontroll over. Andre ting har vi kontroll over. For eksempel hva vi bruker penger på gjennom statsbudsjettet. Det Norsk Industris rapport viser jo at for andre år på rad så det nullvekst i bevilgningene til forskningen. I tillegg så viser den at næringsrettet forskning blitt mindre. Den viser at det blitt økt skattlegging av bedrifter og eiere i Norge. Og fra før vet vi fra nasjonalbudsjettet at produktivitetsutviklingen i Norge har i en periode, og fortsatt lavere enn det som skal til for å holde velferdssamfunnet Norge finansiert i fremtiden. Hva statsministerens strategi? Statsminister Stoltenberg. For det første mener jeg at det veldig viktig at vi diskuterer hva vi kan gjøre for å trygge norsk økonomi. For det andre så det jo slik at det farligste vi gjør i dette landet vårt å tro at oljen alltid vil redde oss. Oljeinntektene en fordel å ha i norsk økonomi, men det ingen garanti for at det går bra. Vi hadde oljeinntekter på 1990-tallet, likevel fikk vi finanskrise, bankkrise, gjeldskrise og høy arbeidsløshet med oljepenger på 1990-tallet. Vi hadde tilløp til noe av det samme på begynnelsen av 2000-tallet. Da hadde vi også oljepenger, men en kraftig nedbygging av norsk industri og voksende arbeidsløshet. Så det ene som viktig å ha med seg, det at oljepengene gir oss muligheter, men de må forvaltes på en god måte dersom vi skal unngå å få problemer, arbeidsløshet, redusert verdiskapning i privat sektor. Det andre at regjeringen har mange tiltak som vi gjennomfører, vil gjennomføre, for å trygge også private konkurranseutsatte norske bedrifter. Punkt nummer 1 å holde orden på de grunnleggende tingene i norsk økonomi, som ansvarlig oljepengebruk, rente, kronekurs. Punkt nummer 2 satsing på samferdsel. Samferdselsinvesteringene vi i ferd med å øke på 10 milliarder kroner per år, langt høyere enn det man har gjort tidligere, og det begynner å gi resultater. Punkt nummer 3 satsing på innovasjon, forskning, økt med flere milliarder kroner siden 2005. Punkt nummer 4 forenkling. Mange regjeringer har snakket om forenkling. Denne regjeringen har gjennomført betydelige forenklingstiltak for næringslivet, blant annet fjerning av revisjonsplikten og lavere krav til aksjeselskaper. Og punkt nummer 5 det vi kaller mer målrettede tiltak mot særskilte næringer. Verftspakken som kom for et par år siden, det som nå har kommet med GIEK, med ny statlig og tryggere eksportfinansieringsordning, eller det man gjør i forhold til for eksempel å tilrettelegge for utvikling av norsk olje- og gassvirksomhet, eksempler på næringsrettede tiltak som alle sammen viktige for norske bedrifter. Solberg til oppfølging. Jeg glad for statsministerens analyse. Vi enige med veldig mange av de tingene, ikke minst bekymringen for at den delen av norsk næringsliv som ikke oljerelatert, nå kan stå i fare for å bli nedlagt og flytte ut, og det vil svekke velferdsfinansieringen i Norge i årene fremover. Men det litt påfallende, en uke etter at Norsk Industri har lagt frem dokumentasjon med statens egne tall, og høre statsministeren si at man har satset mye på forskning, når man altså sier at dette andre året på rad med nullvekst i bevilgningene til forskning, at det mindre bevilgninger til næringsrettet forskning, hvor de dokumenterer at bedriftene i Norge betaler økt skatt, både gjennom endringer i eiendomsskattesystemer, retakseringer,
avgiftsbelegning, men ikke minst også med en veldig bedriftsfiendtlig formuesskatt. Da mitt spørsmål tilbake til statsministeren. Dette en god strategi å øke skatten og svekke forskningen for å sørge for at konkurranseutsatt næringsliv faktisk går bedre fremover? Statsminister Stoltenberg. Denne regjeringen fører en bedriftsvennlig politikk. Vi har økt forskningen, og vi har laget et mer forutsigbart og ryddig skattesystem. Og det altså, siden vi overtok, så det skapt over 207 000 nye arbeidsplasser i private bedrifter i Norge. I de 4 årene forrige regjeringen satt, så ble det skapt 26 000. Så vi snakker om altså en kvanteforskjell når det gjelder hvor mye vekst det har vært i privat næringsvirksomhet. Det har vært en vesentlig større vekst i private bedrifter i Norge, i privat næringsliv i Norge, under denne regjeringen enn sammenlignet med den forrige. Så sier jeg ikke at vi ikke kan gjøre ting bedre. Vi skal hele tiden anstrenge oss for å gjøre ting enda bedre og trappe opp innsatsen. Men å høre fra representanten Solberg at denne regjeringen bedriftsfiendtlig, når vi altså har en 7-8 ganger så sterk vekst i privat sysselsetting som under forrige regjeringen, med respekt å melde litt underlig.